Velkommen til Excello sin julekalender. I dag har det blitt 14. desember. Hva kan de som ser på velge mellom i dag, Beate? I dag så er tema noe som vi kaller pacing og leading, som rett og slett handler om at det kan være smart å møte seg selv og andre og gå i takt før man setter opp tempo og leder an. Nettopp. Det er snart det. Ja, og hvordan kan det være relevant nå i julen, Monica? Ja, nei, kanskje flere enn meg som løper litt fort i disse dager. Det er jo fort gjort å løpe fra seg både seg selv og andre. Og da kan jo det være greit å vende oppmerksomheten din og finne ut hva er det som skal til da for at jeg møter meg selv der jeg er. Mm. Har du noen eksempler på hva som gjør at du kan møte deg selv og gå i takt med deg? Ja, det funker fint for meg med litt egen tid, litt ro for eksempel. Nå i jula så er det ofte at det er litt julemusikk, kanskje også stillhet. Passer på meg. Mm. Så, og så hender det jo at jeg leder meg selv i forhold til å bli ferdig med et prosjekt. Eller, ja. Ja, ikke sant? Der er jeg også. Jeg kjenner at det er mye jeg vil bli ferdig med før jul. Det er vel litt det det an, ja. Ja. Og så tenker jeg julen generelt handler mye om, om dette med å gå i takt med annet ord er å tilpasse seg. Altså, hvis det er noen som ikke liker ribbe, så serverer vi kanskje noe annet i tillegg. Ja, ja, eller ikke like lutefisk i julen, kanskje. Ikke sant? Og gaver. Prøver å kjøpe noe, eller lage noe som virkelig møter de andre, og som er noen andre har lyst på. Ja, ikke sant? Og finne på aktiviteter som alle synes er hyggelig å være med på. Det er en måte å møte og gå i takt med de andre. Det er klart, hvis du vil lede litt med gavene, gi treningsutstyr, for eksempel, til en du synes burde begynne å trene, og så videre. Ja, mange muligheter. Absolutt. Men det kan, det kan du velge å være bevisst. I hvilken grad du møter deg selv og andre der de er, og i hvilken grad du leder an. Har vi noen flere eksempler, Monica? Altså, det er jo veldig fristende å stille spørsmål om det er mulig både å møte og lede an på en gang. Ja, det er jo den mest fiffige varianten. Som for eksempel når jeg fikk spørsmål her om dagen. Jeg fikk ikke spørsmål, jeg fikk høre at de kokosmakronene som jeg lagde i fjor, de var så fantastiske. Så det er jo et eksempel på god møteskikk, holdt jeg på å si. Men sporen strekk så la jeg planer for å bake kokosmakroner i år. Ja, ikke sant? Så det fantes kanskje en god skjult agenda der, og den ble oppfylt. Absolutt. Mm. Ja. Ja, så da er tips i dag, det å velge mellom og det å møte og gå i takt med både deg selv og andre, og det å føre an. God jul! God jul! Oi, det ble en